Ok folkens, så i dag så reiser jeg til NM i spilling, så det blir kos. Trøtt. Jeg skal heldigvis få sove lenger enn vanlig. På vei til godeste leirområdet, men sitter i en bil med sånn litt selvjord eller noe sånt. Så da blir det hyggelig. Så da. Ja. Ja. Jeg er på vei, men jeg kommer ikke til å logge så mye fordi jeg tror de tar inn telefonen når du kommer hans med eller noe sånt. Så da. Hei, sånn alle mine beste venner. Velkommen, velkommen til denne videobloggen. Nå er vi på Panoramabik. Natta, folkens. Ja, da er jeg med på leirbål. Leirbål? Nei, er det noe til? Så må jeg snu kamera. Sånn, ja. Hallo. Det er bra. Yeah. Det er veldig klent fordi folk begynner å se på oss. Jeg har på meg veldig nice i dag. Ok, da... Halla pips, nå er vi i Notodden, vi koser oss skikkelig. Vi er nå i en tunnel. Halla. Ja. Vi er i Notodden. Oi, hjelpes. Gud, det var en grusom kortledning. Vi er i Notodden, vi skal spille Pokemon Go og fylle vatten. Det blir skikkelig kos. Vi er nå ut forbi NAV. Før de kommer. You got some weird friends here? With me? With me, Notodden! Boys and girls, we are in Notodden. Yeah. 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 Vi er ferdige på spillerne, by the way. Med Saug. Neida. Vi kom til... Nora! Hallo! Hei! Ja. Så da, det gikk dritbra. Jeg synes vi var ganske flinke, jeg. Var vi flinke? Ja. Ja. Så nå skal vi på SO, eller Delia Luca, eller hva svarten du kaller. I Notodden. SO? Nei. Deli de Luca! Og fylle på litt vatten og kjøpe litt penger, eller nei. Deli de Luca! Så da, nå skal jeg avslutte vloggen, og ja. God dag! Ja, da har vi kjøpt Pepsi Max, og full på vann. Jeg kommer til å snakke litt slik nå, fordi jeg har skiftet dialekt, fordi jeg snakker med masse østlendinger, Helga. Og det, da får du sånn dialekt som dette. Og der tittet du om på. Det var veldig rart. Men kanskje han så at jeg vlogger, og så var han sånn, kjendis? Nei. Nei, takk. Takk. Dette ble litt kleint når jeg bare snakket, men det er jo veldig hyggelig det også.
Hei, Jonas. Det er min vlogg, men du kan jo også få lov til å snakke inn nå. Ok. Ok, take over. Ok, ok. Hei, Jan Loggen. I dag så skal vi da til Frankrike. Ja. Ha det. Natalias daglig takeover. Ser han med veldig fin bakgrunn. Jeg likte han faktisk veldig. Og så er vi med et sånn veldig fint. Der! Ja! Her er trollet i Lørens... Nei... Her er det trollet i Elverum, skal jeg si. Hvor er vi nå? Notodden her, kom! Notodden! Oi, det er... Så vi... Vi er på vei tilbake til bilen. Vi skal ha pizza! Pizza! Stopp å snakke sammen. Pizza. Ok, nå skal jeg snakke litt sånn. Så mye mat. Nei, drikke. Men skal jeg hente maten vår nå? Det blir hyggelig! Vi kan be. Og bilen er da dritlig, fordi alle sitter her og får drikke. Ja. Nei, da, maten er kjempehyggelig da. Ja. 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 Det er en hund. Ja.